Hei, Elise her. Dette Stian. I dag så skal vi smake på den her. Ja, smakfull. 276 gram. Denne gangen klarte den ikke å få et rundt tall. Da det bare å klemme til. Vi har det gøy. Litt rødt, ja. Og hvordan det ser ut. Det er pianøtter. Det her kjenner jeg blir mektig. Det litt sånn pianøttsmøraktig. Det minner om sånn pianøttkake som om årene. Jeg må vanne. 276 gram, hvorfor tror du det? Det måtte liksom passe inn i de her målene. Og så fant du ut at pianøtt var for det. Men det smaker jo ikke det, ja, på hele tatt. Men det her, det er mektig. Jeg tror her er en av de mektigste sjokoladene jeg har smakt på lenge. Men den veier mindre. Jeg er mett allerede, liksom. Jeg blir ikke mett av sjokolade. Det blir 5 fra meg. Fra meg så får pianøtta 3, fordi det er vanlig pianøtt. Mens karamellen, den får sånn 5, for den var veldig god. Og så det fyller inn der igjen. Det var mektig, litt for mektig, men det var veldig godt. Så det var 4. Sjokoladen får 6. Så det ble snittet alt da. Og så var det en sterk fyr. Jeg synes det var veldig godt, men jeg ble skuffet opp. Jeg bare tenkte sånn, det er kanskje akkurat det jeg var ute etter. Men det var ok. Hva er du ute etter da? Er det noe du mangler i livet ditt? Det er det du sier? Ja. Hva da? Hva er robotstøvsuger? Den sjokoladen som var med helhet, bare uten helhet da. Men mangler det livet? Ja. Er livet ditt komplett da? Nei, det er mega. Komplett? Ja, det er en nettbutikk, altså, så er jeg mega fra en annen butikk, ikke sant? Lol. Er det noe du gjør? Slutt å spise. Ja, da må vi slutte videoen, for vi pleier alltid å slutte å spise etter det, skjønner du? Så da er det bare å abonnere og sånn. Vi må skynde oss før vi spiser opp. Å, jeg må ikke stoppe, se. Å, jeg lyste. Ja, mye. Åh, nei! Jeg finner ikke... Oi, hvor er A-knappen? Jeg vet ikke om jeg slutter, for den trykker på stopp, da. Åh.